Oei. Sorry. Det her blir en fin film, Martine. For nå har jeg nysig og rap. Osberg. Woo! Du er flink! Å, du er flink en tjukking! Å, nå ligner de på ferdigen. Martine, vi aldri prater på film. Hva skjer med at du skal filme med deg? Du er ferdig, hallo! Slutt da! Intervju! Jeg er veldig fornøyd med denne runden. Se for da! Noe mer? Nei. Jeg går på tur med hunden min. Kom igjen da, Fido. Fido.